Det er ikke så strengt som de sier. Hold kjeft. Flykt er jo bare barnslig fantasi. Hva er det jeg har gjort med deg? Forsvinn! Du har sett lite av verden, og så tror du at du forstår, men det gjør du ikke selv. Nei, du sier det er mye jeg ikke forstår.